Nestleder i Arbeiderpartiet, Helga Pedersen. Du er på topplederkonferansen i Frivillighet Norge. Hva gjør du her? Her er jeg for å høre hva Frivillighet Norge har å si til oss politikere og til samfunnet for øvrig. Og så skal jeg delta i en paneldebatt litt senere i dag. Og der kommer jeg til å si at frivilligheten i Norge gjør en formidabel jobb. Altså selv om vi har utviklet velferdssamfunnet i verdensklasse, så er det fortsatt sånn at folk i Norge engasjerer seg i frivillig arbeid. Og det har alle i samfunnet glede av, enten vi går på idrettsarrangement eller på musikkfestivaler, eller vi sender ungene våre på leksehjelp eller bestemora våre får hjelp av en besøksvenn fra Røde Kors eller andre frivillige organisasjoner. Og den innsatsen må vi som politikere vite og verdsette også i fremtiden. Hvordan kan politikere bidra til frivillighet landet rundt? Ja, man snakker ikke så lenge med topplederne i frivillig sektor før pengespørsmålet kommer opp, og det er jo ikke så rart, fordi at vi avviklet jo spillautomatene for noen år siden, fordi at selv om de skaffet penger til gode formål, så skapte de andre sosiale problemer, spillavhengighet, personlige tragedier. Derfor har vi de siste årene trappet opp overføringene til de frivillige organisasjonene gjennom momskompensasjonsordninger først og fremst, men også gjennom grasrotandelen og kulturløftet. Så det med penger er viktig, men også det at det offentlige og de frivillige samhandler på en god måte, at vi ikke lesser ned de frivillige med skjemavelde og med urimelige krav, og at vi har en god dialog, og vi skal åpne dører og ører for frivilligheten også i tida som kommer. Du har også med deg to representanter for frivilligheten. Vi har med oss Norske Kvinners Sanitetsforening og Røde Kors. Hva er deres kommentar? Jeg velger å bruke denne anledningen til å ta et lite dypdykk i det som Helga Pedersen griper fatt i. Og Anniken Huitfeldt tok opp en av de største utfordringene som vi da har i Norge, som går på at minoritetsbefolkningen deltar i frivillig arbeid. Og sanitetskvinnene, vi er jo overalt. Og vi har jo hørt på underholdningen i dag at asylmottaket er overalt, selv er vi med Råker. Men å bruke anledningen da til å se på hvilken måte vi gjør dette. Og vi gjør det som kulturministeren anbefalte, det er at vi inviterer kvinner med minoritetsbakgrunn inn i vårt arbeid. Det gjør vi nå i foreløpig sted i 27 kommuner. Og det betyr at sanitetskvinnene inviterer kvinnene inn til det daglige arbeidet i Sanitetsforeningen. Det betyr at de kan være med på sykebesøk, de er med på bittefaste lamstris, de deltar i møter og lærer på den måten det norske samfunnet og blir integrert og også kan lære det norske ordet dugnad. Og på den måten bli en del av det norske samfunnet. Og jeg kan jo nevne, siden det er Helga Pedersen som er her, at i Alta så har Sanitetsforeningen lært masse kvinner med minoritetsbakgrunn å svømme. For de tar dem med seg når de selv går i bassenget med sine barn. Så det var bare ett eksempel. Det finnes sikkert mange flere gode, blant annet fra Røde Kors. Ja, Frivillighet Norge er jo et samarbeidsforum for hele frivilligheten i Norge. Og Norge har en frivillighetskultur som nettopp løfter opp alle lokalsamfunn i hele landet. Og samarbeidsforumet har ett mål, og det er å videreutvikle frivilligheten og skape mer og bedre frivillighet. Og når man inviterer politikerne, så er det nettopp for å bidra til et godt samspill mellom det offentlige og det frivillige, slik at man kan supplere gjennom frivilligheten det offentlige tjenester kan tilrettelegge, fordi frivilligheten har en egenverdi. Den har en samfunnsverdi, men den har definitivt en egenverdi. Altså det å høre til, det å stå for noe, ville noe, gjøre noe, skape noe, og at det skal være et tilbud for alle. Og så det å invitere, involvere, integrere og kort og godt sørge for at folk kan delta aktivt med innenfor felter som de selv mener er viktig. Humanitært arbeid, idrettsarbeid, hele kultursektoren er vesentlig. Og for Røde Kors, som en
stor, landsomfattende, men lokalt basert frivillig organisasjon der mennesker møter mennesker og lever liv der folk bor, både nasjonalt og internasjonalt, så er det vesentlig å bidra til en videreutvikling av dette, sånn at alle kan få lov å være med, at alle kan få lov å føle at de blir verdsatt og sett, og at alle kan føle at det er meningsfylt å leve gode liv. Og derfor så er en topplederkonferanse som dette viktig. Derfor er det viktig at man har et samspill med politikerne, slik at de er med på ikke bare å tilrettelegge med penger, men være med på å utvikle frivillighetsstrategier og planer i kommunene, der frivilligheten på et fritt og uavhengig grunnlag nettopp kan få muligheter til å videreutvikle seg selv, og man får til et godt samspill lokalt. Og det, den dialogen føler jeg vi er godt i gang med, og det har et stort potensial for å skape enda mer. Som for eksempel også bidrar til det hun nevnte som et konkret eksempel, når vi snakker om alle, så må altså integrering og involvering innebære at vi åpner dører, senker terskler og ser til at alle får lov å delta. Mange takk skal dere ha. Og Helga Pedersen, frivillighet er altså viktig for at alle skal med. Hvor går frivillighetspolitikken videre? Vi må passe på at når frivilligheten utvikler seg, for det gjør den jo, så må vi passe på at de virkemidlene vi stiller opp med fra fellesskapets side, at de er tilpasset til de utfordringene eller problemene eller de mulighetene som de frivillige organisasjonene møter. Det som var riktig løsning for 10 år siden og som er riktig løsning i dag, er ikke nødvendigvis det rette å gjøre om 10 år. Takk.